Oi, håret mitt var overalt nå. Crazy! Oi, ok, vi prøver igjen. Hei, jeg heter Lan, og jeg studerer i Trondheim, tredje året mitt, og i sommer så har jeg tenkt til å flytte igjen. Så derfor skal dere få lov å bli med meg på min boligjakt i Trondheim. Og kanskje dere får en liten house tour. Kanskje Nidaros, vi vet ikke. Wait and see, to be continued. Nå er jeg inne på hybel.no for å se om det har kommet opp noe nytt i dag. Alt det svarte er ting jeg allerede har trukket på. Og det som er så greit med å trykke på kartet, du vet med en gang hvor sted det er, i stedet for å gå sånn og bare ikke gjenkjenne noen av adressene, for jeg er ikke så kjent med Trondheim. Så da er kart supert, for da ser du med en gang. Løsøven, det er der. Så det er sykt greit å ha noen skole i nærheten av det. Eller andre campuser. Det er egentlig det jeg anbefaler her. Eller så har vi Finn. For da kan du trykke på eiendom. Bolig til leie. Der var den. Og så kan du søke. Jeg tar Elgseter gate, for det er cirka midt i byen. Og så kan du bare begynne å blå ned og se om det er noe som jeg er interessert i. Og det er masse som er ute nå. Og det er jo sykt chill. Det er balkong. Ja. Rett ved en barnehage. Hva synes du om det? Ja, altså, så lenge man bruker det på ettermiddagen, så burde det jo gå fint. Stor stue. Og så trampoline, sikkert naboen sin. Kjøkken. Nice. Det så ut som en helt grei kjøkken, liksom. Ja. Et. Det er helt grei. Ja. Det var helt vanlig kjøkken. Det var jo det. Alt sykt. Mye greier, da. Ja, ok, det er nok til leken, men jeg trenger bare en til leken. Stor kjøleskap. Det er nice. Hva har vi her? Doen. Det er do. Enkel do. Enkel do. Gunnar Bovin. Er det gamle rektor? Ja. Ja. Nei, her har vi tørketrommel eller sånt, vet du. En liten vaskerom. Oi, det er vel til med vaskerommet. De hadde jo tørketrommel også, ikke det? Ja. Ja. Eller er det en gammel vaskemaskin? Jeg tror det er en gammel vaskemaskin. Å ja, ok. Første rommet. Ja. Det var stort, liksom. Masse fin plass. Også det egen balkong, som er sykt nice. Stikkontakter skulle vi si etter, for det er en ting som er kjipt, så er det få stikkontakter. Og det virker som at de bare har en bak sengen. Kan du ha skjøtledning? Ja, det funker, men det er jo litt trukt, liksom. Jeg har hørt at det er egentlig ulovlig. At det er ulovlig? Jeg har hørt det. Å ha for... Å bare ha skjøtledninger. Oi, men det er viktig å se etter sånne ting da, for da slipper du liksom å stresse med at det ikke er nok ladeplasser. For du har jo PC og mobil og alt mulig rart, så det er en ting å sjekke. Og så her har vi et annet rom. Store vinduer, det er nice. Er det en ting vi også har tenkt på når vi er på visning, så er det å se om alt funker. Og det første er vasken. Det var bra. Si hva du tenkte nå. Det var chill, liksom. Om det var it. Om det var it. Det er det vi lurer på nå. Så vi har vært oppe og sjekket og sånt. Og så er det jo rett ved siden av barnehage. Og hun ene som bodde her fra før har snakket om at de pleier å synge Baby Shark om morgenen. Og jeg vet ikke om det er helt optimalt for oss. Du som står opp to... Nei, nå må jeg gjøre det. Da har vi kommet til slutten av videoen, men jeg har enda ikke funnet drømmekribben min. Så da må dere følge med videre til neste episode, kanskje finner dere noe da. Men uansett så kommer dere til å få tips fra meg, for jeg har masse tips bak her med. Hva jeg skulle si. Og jeg håper at dere likte det. Og om dere har noen spørsmål, så er det bare til å følge oss på NTNU Student på Instagram. Vi svarer på alt. Og så er det bare til å fortsette å se på de andre videoene på YouTube. Eller følg oss, abonner. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!